Hei, mitt navn Eivind Jonsrud. Jeg partner og advokat i Tenden advokatfirma. I Tenden advokatfirma driver vi med forretningsjus, det vil si at vi gir råd vedrørende spørsmål om blant annet konkursrett, kontraktsrett, selskapsrett og transaksjoner, eiendomsrett, immaterialrett, skatterett og så videre og så videre. Vi har per dags dato omkring 40 advokater ansatt hos oss. Vi har kontorer i Sandefjord, Tønsberg og også Oslo. Det kjennes jo litt rart ut å sitte her på hjemmekontor og si at vi ønsker oss nye kollegaer, men det gjør vi. Vi har store vekstambisjoner, og vi opplever også en veldig stor pågang av nye oppdrag, og vi trenger folk til å løse disse. Så hvis du har en interesse for forretningsjus, er student, jurist eller advokat, så vil vi veldig gjerne høre for deg, og hadde syntes det vært veldig gøy om du hadde lyst til å bli med på laget vårt. Vi snakkes. Ha det bra.